Hei så folkens, og hjertelig velkommen til en ny Og hjertelig velkommen til en utrolig gammel Jeg i et kjempebra humør i dag Fordi folk har tro på meg Folk vil jobbe med meg Og jeg blir så glad Det så deilig når folk har tro på meg Men hallo som folk Som den super originale youtuberen jeg Så har jeg stjålet en idé Det ikke det vi alle gjør? Jeg har stjålet en idé fra min favorit youtuber of my life Lucky Doris Hun lagde en video for noen uker siden hvor hun viste frem ting i sin leilighet som hun hatet. Og jeg tenker, girl, I feel ya. Leiligheten jeg bor i nå jeg generelt happy for. Menneskene jeg bor med jeg generelt happy for. Men det jo enkelte ting. Det en leilighet man alltid irriterer seg over. Og i dag skal jeg vise dere ting. Jeg har bodd her i 1,5 år. Cirkus, og er rimelig fornøyd. Jeg ser jo egentlig etter et nytt sted å bo, men det har ikke noe med leiligheten sånn å gjøre. Jo, vi har jo et innbrudd, så det jo litt ekkelt. Det ene treningsgreier jeg gjør når jeg blir sunn. Jeg har veldig sterk ADHD nå, som dere sikkert merker. Men jeg elsker å ha ADHD. Det det beste jeg vet i verden. Nei, det litt dritt da. Men det går bra. Jeg kommer ikke til å slutte å snakke om ADHD, som det enkelte som har sagt. Du snakker for mye om det. Det ikke så viktig. For meg det ikke så viktig. Men for du på 12 år som har ADHD, for deg det viktig at jeg viser. Og positivt det kan være. Åh, jeg var så glad, dere. Jeg så glad. Jeg vet at det her er ikke det videoen skal handle om i det hele tatt, men det så deilig å ha en god dag. Åh! Ah! Ok. Ok, skal vi begynne videoen? Let's do it. Ok, så det første som irriterer meg mest... Ok, ikke mest. Det som irriterer meg i denne leiligheten at dette her skjer. Lys går... Hele tiden, dere. Hele tiden går det lys. Det noe jordingsfeil eller et eller annet, men det går lys her hele tiden. Det har faktisk ikke gått på rommet mitt enda. Bank i bordet for det. Neste ting som irriterer meg, ikke noe som går generelt utover meg. Det jo egentlig ikke det, mindre jeg selv velger at det skal gå utover meg. Men kjøleskapet. Ok, dette kjøleskapet her mitt og Alex sitt. Vi må ha to kjøleskap. Det kjøleskapet der Tonje, Markus, Ole og Hannes sitt. Man skulle jo tro... At man skal åpne det her. Nei! Man skal åpne det her. Så det sånn, hver gang vi har fest, så det sånn, bare legg det i kjøleskapet, og de bare så står der. Det en eller annen som går til å rive av den kjøleskapsdøra etter hvert, jeg lover dere. Ting nummer tre som irriterer meg med denne leiligheten her, at vi kan kjøpe det, men vi har ikke sånn sprutmottager. Ikke. Ordet. Men sånn som beskytter her sånn, for at når jeg lager mat, så står jeg sånn her, og det bare spruter over den, og så ødelegger det sånn her. Det faktisk utrolig slitsomt, for at du prøver å være forsiktig når du lager mat. Hvem vil være forsiktig når du lager mat? Neste ting som jeg tror irriterer meg mest med denne leiligheten, det utgangsdøra våres. Og jeg tror dere skjønner hvorfor hvis jeg gjør sånn her. Der vet du. Hvis ikke vi låser den døra her, så kommer det random folk inn hit hele tiden. Fordi at det ser ut som en slags inngang på en blokk, noe det ikke er. Men vi har en dansesal, der sånn, hvor folk aldri har vært, tydeligvis. Fordi folk kommer bare inn her, det her dansestudio! Så når menneskene kommer inn sånn, oi, det her var det ikke, og så blir det stående sånn. Og så blir det jævlig kaldt, og så føler du deg redd for at døra står åpen. Åh, mye aggresjon. Neste ting som irriterer meg grønn, den her. Denne klesenga her, det den velle her, eller hva faen det for noe? Velle? Jeg vet ikke hva det heter. Det en dør som ikke går an å få opp, og så det liksom, det nøkkelhull her med en sånn her lion løve heter det. Og så en sånn... Men jeg vil bare, hva som inni her, for det som at hvis vi ser her sånn, så her Alex sitt rom. Men Alex sitt rom begynner her, så hele den spacen her, inni her det et høl. Og det her inngangsdøra til det hølet. Men vi får jo faen aldri vite hva det er. Det er litt hyrende. Jeg vil vite det. Se her. Har lyset gått her også? Fy faen. Og lyset holder på å gå på badet også. Ah!
Men neste ting som irriterer meg faktisk her inne på badet, og det vaskemaskinen vår. Fordi at det noe galt med de festene som den står på, så når den sentrifugerer, for det første, så dirrer de vinglassene som vi har oppe på skapet inne i stua. Bare bling, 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 bling. Så når vi har besøk, så er det bare sånn, det tar 20 minutter, det snart ferdig. Men den står jo faen ikke støtt, og vi får ikke til med de der gummiknottene under, så vaskemaskinen hamner jo alltid inni der når den ferdig, og det helt krise. Så vi kan jo egentlig aldri ha noe oppå her, for det blir alltid, det detter ting bak her hele jævla tida. Nå har vi vært flinke på å ta opp. Ja, der ligger det en barberhøvel og en tannbørst, liksom. Hallo, velkommen til oss. We're hygienic, I promise you. Neste ting som irriterer meg at vi har egentlig en dørklokke. For det første så funker ikke den. For det andre så har vi kjøpt to ringeklokker som dere ser her, men de blir alltid stjålet. Men som stjæler ringeklokker. Vi måtte putte den matta der, den sto egentlig inne der, fordi vi hadde en sånn Disney-dørmatte her utenfor. Den ble også stjålet. Kan ikke folk kjøpe seg fucking greier selv? Hvorfor må de stjele alt de kommer over? Det blir så jævlig irritert. Og hvis du ny på kanalen, så har vi også hatt et innbrudd her. Altså, det er jo ikke bare dørmatter som blir stjålet, det er jo verdisaker til flere tusen kroner også. Men den branddøra der. Her kom noen inn på rommet til Markus og bare, ta med meg dette her, og så gikk det ut igjen. Faen, det er så fæle folk. Jeg orker faen ikke. Skal vi se hva som irriterer meg mer? Jo, det som også irriterer meg med leiligheten at vi har ikke bod. Har ikke alle leiligheter bod? Alle leiligheter jeg har bodd i har hatt bod. Så vi bruker det bitte lille kottet her. Det er ikke kott engang, det er inngangen inn til rommet. Se her, det lyser godt da. Men vi har det bittelille her, hvor vi har liksom panteflasker og pingpongbord og støvsuger og sånn. Men det blir jo jævlig fullt her nå. Det ting som irriterer meg inn på rommet mitt det klesskapet her. Fordi for det første, det dritstøkt det jeg fjerner det. Det boltra fast i veggen, så det går ikke an å dytte på det, ingenting. Synes det skikkelig dårlig gjort, for jeg vil ikke ha det. Skjønner at, greit, ok, ha det, men da må det gå an å flytte på det. Det tar opp så mye plass, og så står det, kan ikke stå inn til bryteren her eller noe, så jeg kan få litt mer plass da, hvertfall. Neste ting som jeg hater ved leiligheten men det den greia her, hver gang jeg står, ikke hver gang nå ljuger jeg, ofte, så står jeg inntil her, lager mat, eller driver med oppvasken eller noe, og så bare, så får jeg den opp på tærne mine, og så blir jeg skikkelig sur, fordi det gjør vondt, og så, hvorfor den ikke festet, liksom? Neste ting som irriterer meg noe som har kommet nå, jeg vet ikke helt hva som har skjedd, det at vi har kjøpt to sånne her. Her er mitt skap. Så når jeg skal inn der, så det sånn... Hvem som vil jobbe så mye for å hente ut makaroner, liksom? Ingen vil det. Neste ting som irriterer meg vi har sånn rart belegg... Her lå den makaroni. Vi har et sånt rart belegg i vindueskarmen som gjør at det ser skikkelig skittent ut. For det er sånne høl, liksom, sånne små høl som det har, som har blitt sånn grå. Så det er sånn, uansett hvor mye man står og skrubber på det greiene her, så ser det skittent ut. Og det irriterer meg. Ting som også irriterer meg, jeg kjøpte dere i går, bananer, hvorfor er dere brune allerede? En ting til som irriterer meg, at det er så liten plass inni søppelgreia her. Sånn at ting som dette her, får ikke plass. Det skal stå sånn da, så når du skal... Ja, you feel my frustration. Ja, thank you. Se, her har vi en fucking sånn beskyttelsesgreie. På døra! Vi trenger deg in the kitchen, not here! Folk står jo ikke og sånn, gjør sånn. Hvorfor har man den der? Det fordi at folk åpner døra sånn her, liksom? Ingen gjør det. En ting som også irriterer meg at vi har ikke varmluftsovn. Og alt jeg ser når jeg er på matprat, når jeg skal lage mat, sett på varmluft! Hvis ikke, sett på over- og undervarme. Ja, så man skal egentlig ha på varmluft, som vil si at da gjør den maten sånn den skal være, og så får jeg en sånn slapp mat. Jeg generelt irriterer meg over at det ser ut som vi bor i en fucking sånn her, du vet når snekker og sånn jobber ute på vidda, og så bor de sånne brakker. Jeg føler jeg bor i en sånn. Det er så lite hjemmekoselig, og jeg vil bare kjøpe masse greier, men samtidig så vil jeg ikke det heller. Fordi at når jeg flytter så skal jeg bare ta med meg halve stua. Jeg vil jo heller kjøpe noe som passer til min nye leilighet. Yes, this is my frustration video. I hope you liked it. If you liked it, maybe you can just subscribe to my channel and like video. This video. Fun fact, jeg lagde faktisk en engelsk video en gang for noen år siden. Ble nesten lei meg, fordi at jeg var så dårlig.
engelsk. Yeah. So, but that was my video. Okay, så slutt det. Men det var videoen dere. Jeg håper dere likte den. Gjerne fortell meg i kommentarfeltet hva som irriterer deg med ditt rom, eller ditt hus, eller leilighet. Vi snakkes in the next... Snakes. Vi snakkes i neste video. Gjerne kommenter i kommentarfeltet om hva slags videoer dere vil se fra meg fremover. Under dyna kommer om ikke lenge. Jeg og Victoria sliter litt med å prøve å... Ja, jeg skal lage under dyna med Victoria Skye. Hun skal være med i neste episode. Vi sliter litt med å finne... tid som passer for begge to. Men det kommer. Er ikke noe vits å si noe på det. Be ready. Love you!